Og I det affæret at tåsa om resten av kjenta kapitlet i Johannes evangelium. Og han 3 vers i kapitelen, og ferdig at tåsa om fra vers 32 til enden av kapitlen, vers 3. Og jeg kan lukka nevna Arne Birger på de versene at det som er hent fram og undan og I sånne kapitlen og til at Jesus han får til høgtøyene som var om heste I oktobermåned som at leivsala høgtøyen han får til Jerusalem her norrfra og så sover til Jerusalem og her får han så nian I tempelet til halv høgtøyen var gingen og så får han at tala til folket og han sier mengt, og vi så ikke øysen til at han eller folket tjekka I svian og spurningar og det var nekva møyningar om han og det var øysen motstøva og motrunnen. Så at jeg får bare lese på en av en til 2-13 verset her og I Johannes 6 og her stendes hålles farsierne hørte av folket I London tog seg hetta han, og høvesprestaner og farsierne sendte tjenarar av sted at teka han. Vi så ikke her I Johannes og eisne I hinnom evangelien at øylenek tås og prat Jack om Jesus og I middelfolk her nere I Israel. Øtlet og en mening om en mannen, han var våren rettelig kjentur av ötlen tøy som han har gjørst og sjående det var særlig ötlen sier underversene som Jesus gjørte som han ble så kjentur fire men øysene er talene så pratikene som han helt og som folk domte at høyra og tøyda så stender I hesen versen at folk tog seg heita man så det som vi tar lise bønt fram og undan og I som kapittel under versen vers 31 som les søgnast og så vil enda vi søgnast her det stender at men mong av falskjennom tro av han og det søtt og ta I Kristus kjemur man han ta for at gjøre flere tekjen enn hesen hever gjørst vers 31 og så stender det her at farsierne hørte at folk I London tog seg hetta han. I opprunna malen stender at folk motleie eller teskaie saman han, og I Dals omsetning stender at folk mølmeie hetta han. Vi kunne kanskje også si at her var nekv slæktor og slei Jesus, og møyningene var nekvar. Hetta hørte motstå menn hansara, jødaner, og farsierne, og ikke at ivast og I så var det tar begge øvensjuger I noen, og ratter fire at han eller hva måtte færre henta til han var blivet så vel omtøkter. Altså jøden tar det største valgt, så farsierne, som tar for alt I verden ikke vil slippe av eller vil halda fast vi. Men her var så en komen som folk var våre ekkelig opptidget av og fjeppeist oppgjøy. Og tog helt tar at nå vant det fire at tar kom til å fære missa valgt og at det kanskje for at henta som nekka folk noen engsti og som vi løse om I satta kapitlet at de for å komme og teka han vi valgte og gjøre han til kong. Og tog hendet det som stender og I her som første versen som vi da lyser, at høvesprestaner og farisiererne tar sendt og tjenarer av sted at teka Jesus, at teka han. Vi får en verhøy av hvordan størst hætre fra hese månen var I møte Jesus. Men vi så ikke øysene og I øtlen hesen, hvordan nytteleist dette strøy torra og I møte hånden var. Bara 2 vers fram og undan, I vers 30, som vi løser øysen søgnast, stender det her at ta rundt og tar at hekan, men til å leie ønsken hånd av han, tog med hansara vær ikke
komen enn. Og korsene så gjør dette at han tar kjenta point aftanada, tænare av sted at teka Jesus. Men tar struttost og bartost til fanøydis. Ongen kan berjast i møte gode og i himmelen, og heller ikke møte Jesus av hjørne, som vær god og vinna. Tei og strujast og i møte gode koma alltid og i sørste enda at tepa. Så jeg leser vi i vers 33 og 34. Jesus sier ta, stutta tui enn i tjatikon, så færger jeg av sted til hansra som sendte meg, til skulle løyte etter mer og ikke finna meg, og heier som jeg kunne tid ikke komme. Det ser ut som at Jesus sier dette vi tar som var kommet at teka han, men helst har nekv anna folk øysene vært rundt om han her og har hørt det som han har sagt. Også til kontil her omstøvende som var her. Her kommer nekker menn, nekker tænare til farisieren at teka Jesus. Møvelig har de haft våpen og pjøsser, jeg vet ikke, men det ekkert sannlykt, tog hermennene kom og at teka Jesus og i Getsemane, ta i tøy med hans herre velkommen, at han skulle dodja, ta kom og tøyr, og var alle våpneier, ta i der kom. Det stender såleis i en verset til Matteus, 26 og 24. Medan han enn taleie, altså var Jesus, kom Judas, en av henne 12, og vi honom store flokker, vi svøron og gøsson, fra høvespressonen og hinnom eldste folksins. Så tar var alle våpneier, og tar var helst veri øysen i hendan dagen. Men hva gjør Jesus hendan her dagen og Johannes tjei? Han får tala til, Torra. Vi kunne kanskje sige vittna fyrir døymon. Jesus heie alltid male fyrir eia. Han tok mengan høvene som han fikk at tala og vittna tar evig og lodnar, og han gjør det til øysene tar omsøvnar og omsøvnar var troplar. Og det skilst av søvne, eller det skilst av hessen her kapitlen og langt framme, som vi får komme til, man har løtt at hese menn stekka av og føra lusta, og i stedet fyrir at teka han. Som jeg har nevnt flere før, så var Jesus som som menneske her nere i hjørnet er fullkomme, fyrdøme, fyrir okkon menneske. Og selv om det ikke minst fyrir deg som trykva av Jesus som en personlig frelsere, som kommet å kjenne Jesus. Øysene og i hesen her før noen. Og vi kunne kanskje spyrje okkon, hvordan det vi okkon? Tekka vi teg høve som vi får og i gjerande stenen er vittna okkara frelsere. Jesus tog hese høve. Og hva det så Jesus sier vidt deg som står her? Jo, bådskaper hans vær, og vi kunne kanskje løyve okkon at gjøre Jesu år og Jesu førnån, til komme her at teka med, så fariserne kunne gjøre av med så løys på en av veien. Men her ingen møveløyge. Tid få ikke tidlig med, tog som det stender her, tog stutta tog enn i tjadikon. Det ikke tid som gjør av når jeg skal tekast. Det nekka som lengst siden avgjørst. Tog med min ikke kommet enn. Lengst siden og i fyrntene var avgjørst når jeg skulle dodja, røyse opp og fære aktor til himmels. Så kunne vi tuksa okkon Jesus har sagt, vi menn hendet dagen, tar vi öllum føren til som var bådskaperen tjonen, aktor og aktor, tog med min ikke kommet enn. Tan stutta tog som Jesus nevnte her, var det i omlai et halvt år. Hetta var jo i leivsala høgtøyene, som var i oktober, og av påskon er i etter, før Jesus ut av Golgata, her han døye. Ta vær tog med hans herre komen. Og så igjen sier Jesus, og i sin her versen, og i vers 3 og 3, så ferdig av sted til hans herre som sendte meg.
Jeg halte at jeg vil lukka som få en kjenslo av at Jesus, da han sier, så ferdig av sted til hansara, at han sier til vi en glede og hjertan. Han gledde seg i valest. Jeg færre atter heier som han var kommet, men først skulle han og gjøre noen et harstrøy ute av krossen. Færre inn i deian vi ødlån hamsyn synden av herrens høynen. Men ta et hever i ved stedet, gledde han seg til å fære av sted atter til hansara som sendte han. Så færre jeg av sted atter til hansara som sendte meg, sier han. Atter nevner Jesus at han var sentor. Øyne 20 ferer, sier han til i Jesu evangelien. Og atter her kunne vi lære alt av Jesu fullkomna 4 dømene. Og det lyttne. Han var feiersyn og løyen, da han sendte han til gjerrar. Han feir. La meg så lese vers 34, og en fra 3. Tid skulle løyte etter mer, og ikke finna meg, og her som kunne tid ikke komme. Her et omettelig alvarsamt vers. Legg til merkes at Jesus sier ikke minne en tverrferer, og jeg som stått av versen. Tid skulle ikke finna meg, og her som kunne tid ikke komme. Tid skulle løyte etter mer, og ikke finna meg. Hetta sier Jesus, som øynafer sier, bie, så skal tikkun være give, løyte, så skulle tid finna, bensje på, så skal tikkun være lete opp, det sender Matteus 6:6. Løyte, så skulle tid finna. Jo, det var Jesus som har sagt dette, og tog dette så alvarsamt. Det som Jesus sier her, at øynafer verur ossant a løyta etter Jesus. Nøye tøyen ute, eller verur ute, men i det møvleik å komme til Jesus. Enn møvleik for at trykva av han, å komme til hans, enn horen åpen inn i himmelen. Jeg halde ifra å lese noen vers som standa i Årstøkenen kapittel 8, som taler om at det alvarsamme, som god jo eisner, han en alvarsamme god, og det sender i Årstøkenen 8, jeg kan lese noen vers fra vers 24 til 31. Her stender såleis, «Vite at hit vil du ikke høyra, ta i røpte. Vite at ånden gav til gæter, ta i rette ut håndmøyna. Vite at hit vannvird og ødel ramøyne, og vil du ikke vite av refsing møyne, så skal eisene leia, ta i vannlokkan ramar tikkun. Jeg skal spotta, ta i det kjemur som tid øttast fire. Ta i det tid øttast fire kjemur som øtnar vevur, og vannlokkan narskast tikkun, som stormur, ta i trångt og nei kom og atikkun. Ta skulle de kattla av meg, men jeg sverger ikke. Ta i løyde etter mer, men finna meg ikke. At det fyrir at jeg heta av kunnskap, og vreka av at øttast herran, vil du ikke vite av rai munnen, men vannvirt og atla refsing munna, så skulle de eta avveksten av ekbore synen, og være metta av synen ekno ravun. Til alvarsamt, og heier som kunne ikke komme, sier Jesus. Legg det mest til at han sier, heier som og ikke heier som færre. Som god vær Jesus omkant i færen ur himmelen. Høyest han som menneske, tjekk og hese folk, og fullførte til tjeneste som han finner å gjøre. Her kunne det ikke komme, sier Jesus. Det var en alvarsammer påskaper han ber, hendet dagen, og han lykka alvarsammer ui det. Ein det verda og sant som vi langt har nevnt. Jesus fører til himmels, da han var risen opp fra dem deg, og så han mong færen til himmels. Alt de som har tro av Jesus, og til versk som han gjør det av Golgata. Men de som vreka Kristus kunne ikke komme her. Ein det verur ossant. God letter himmeldittnar aftur, nøye tøyner ute, men det møvleikje å komme og gjøre løsut til Kristus.
og i det skal han og i løytar av sånn hjerte etter Jesus finne han. Så skal jeg lese vers 35 og 36. Ta satt og jødene hver vi annan. Hver atler han affæra, ta vi ikke skulle kunne finne han, men han atler affæra til torra og spjatt mittlen grikkar og læra grikkar. Hva det han sier, til skulle løyte etter mer og ikke finne meg, og her som kunne til ikke komme. En øynafyr suttja vid hesar blind og jøtar, altså ikke skilja hva Jesus sier. Da skilt du ikke, og dutto heller ikke at uimynda seg at Jesus skulle kunne færa til himmels her når han var kommet. Og det var tøy at han vil du ikke trykva at han var Messias. Som var kommet ned av himmelen, tar var blinder, tøy vil du ikke suttja. Og jeg har sagt på at han, ongen så blindur som teg, og ikke vilja suttja. Og tøy sier at høyr hettar, man han atla affæra til torra, og i spjatt og mittlom grikkar, og læra grikkar, tar du ikke anna enn å finne en naturlig løsning på det som Jesus sier. Grikkar var ofta nytt og i Nya testamentet alt det som ikke var jødar, høytningar. Det var tog at det griska malet, griskar bøkmenter og grisk heimspeke hadde haft store avvirskan og en store parst av tog taverande kjente heimenon. Det har vi nevnt flere før, mitt annet og i brøven til Paulus, kan tekka 2 dømer, det sender i Rombrevnen kapitel 3, og vers 9, hva ta heva vidt nekka fram alls ikkje. Vi har jo framman undan klea bæge jødar og grikkar fire, at høyr og atler under synd. Og i 4 Korintbrev kapitel 20 og vers 32, her stender såleis, veri ångon til avstøyt, hverskje jødun, grikkon, eller samkomgods. Så, hetta var det. Jødar tar var spjatte rundt alle sene, eller nekva stene, og i heimen noen ta, og tog sier hese jødar hver vi annan, om det ikke måtte være heier Jesus atleis her. Og til rettelig avhåverst tar jeg sier, man han atle affæra til torra og i spjatt mittlen grikkar, til å si jødar som var spjatt rundt, men så øysene sier at her, å læra grikkar, det var just det som søtten i hendte. Vi leser nekkom til i apostlasøvene, de første kristne som var jødar, hildo at evangeliet Jesus var best til jødar. Men det god bæra i for Petre og Paulus og Taimon som annars bør evangeliet fram til adøvun, at evangeliet Jesus øysne var til høytningar, gjør det større bilsner. Så kunne vi si at hesen her spurningeren fra jødenon, hendet dagen Jesus måtte atle affære at læra grikkar, het her som var fullkomlig avhoksande for jødar annars. Det gikk søttning ut. Vi kunne nesten si at hese jødar som annars heta av Jesus, hendet dagen kom vi en profetiskare utsøkt som søttning gikk ut. Vi altså her av leivsal høgtøyene, som var det i 6 dager. Og så leser vi dette her. Vi skal lese fra vers 33 til 39. Hin sørsta, hin ståra dagen, og i høgtøyene stod Jesus og røpte. Om nekartister kom i han til moin og drekkje. Tann og trur av meg ur luivi hansara, skulle, som skriften hever sagt, renna streimar av livande vattne. Hetta sier han andan, og i det skulle få som tro av han, til heile ande var ikke kommet enn, var ikke enn, og til at Jesus var ikke enn våren dyrmætor. Hese versene visst det kjentast i hesen kapitlen, og være ofta lisen, en underfulle bådskaper. Onker har sagt at somme vers i Bibelene hadde oppebåret av å skrive vid godtelbøkstøven, og hese versene nøkra tøymon.
De hava en så grøyan og einfaldan båskap og innbjøving til menneska som kanskje ånge æra stene og i skriftene. Slugur båskapur, slug år som Jesus sier henta søgnas av dagen av leivsal og høgtøyne evangeliet. De gau tøyentene. Og hetta sender point etter at jødaner undrast iver henta depra båskapen at her som kunne det ikke komme. Det stendur at Jesus, han røpte, han hei en atråkande båskap a bera, vi kunne kanskje si at han ville gjøre til helt grøyt, at enn vær tøy a koma til hansara, og a få til evige løyve. At Jesus nøyter myndina vi vattne og at det at nekka artister er koma til hansara og drekka, det hei helst nekka vi ein si a gjerra som jødaner høtto av leivsel og høgtøyne. Det sender ikke om det i skriftene, men det høtto han si at tekka vatten ur ein hile som er her i Jerusalem, som er Siloam, og så baulet de ta inn og gjøk noen til postre og i muren som er kallet vannspostor, medan de løse ur skriftene til som stender i Isaias 12. Og her stender i vers 3, og vi glede skulle de øysa vatten ur kjeldon frelsonar. Så igjen fører de inn i tempelet vid vattenen og støtte det ut iver altare som var her i tempelen. Og medan det var gjørst, så sunko de salmanar i Gamla testamentet, tar salmar fra 113 til 118. Og atlentan si venja var en lovprysan og takk til god fyrir vattnet som han vøkte taimon, og særlig som minni vattnet som han gav taimon og i øyemørskene, da han slærte kletten og utkom vatten. Og hetta vi vattnet noen, til tog Jesus og henda det inn som en mynd av til livande vattnet som han kunde og kan bjøa. Jesus gjør det ofta til at han tok støye ut tog som just vær ta ut til løtene, ta han tala. Vi kunne til dømes minnes til at han ta han metta i 5.000 menner omfram kvinner og bød, ta for han å ta seg om seg som brei lusens, og ta han ta seg i kvinnerna vid brunnen som var kommet etter vattnet, ta for han også ta seg om etter vattnet som springer opp til evet liv. Så gjør det Jesus øysen i henda dagen. Hesen båskaperen øysen til okkara og til tøyen og i det. Jesus røpte nekar tyster. Kom i handlomojen og drekje. Tann og trøyra med ur løyvi hansara skulle som skriften hever sagt renna streimar av livande vattne. Nekar tyster. Her tåsar Jesus om tann andalia tostan, som i heimen, og til nekvor toste, til nek som tista, mennesker røyna er sløtja hendan tostan vi ødlo møveljon. Men her stendur så Jesus og bjauar ta øynasta som verilega kan sløtja okkara andalia tosta. Og hver så hendan innbjauingen? Jo, til hettar øynfalda, tann ui trur av meg. Tann ui lyder av meg. Tann som djever mer sitt liv. Han skal få så en andalia tosta sløktan. Men mer enn det. Tann ui trur av meg, ur livi hansara, skulle som skriften har sagt, renna streimar av livande vattne. Ur livi hansara skal renna streimar av livande vattne. Han skal få sån tosta sløktan, og han skal få sån en sluka iverflå, at ur livi hansara skal eisne koma sikning og hjelp og frelsa til andre mennesker. Og så igjen sier Jesus i Johannes her, vers 93, hetta sier han om andan og det skulle få som tror av han, til hele anden var ikke enn, og til at Jesus var ikke enn vår en dyrmeter. Ødelig tryggva av Jesus få hele andan inn i seg, og for det første kristne hendte etter
og en halvan måned etter at Jesus har sagt dette, eller, ja. Ta Jesus var deier og opprisen og færen til himmels, og til hente av Kvitesunnen, som vi leser om i Apostelsønnen kapittel 2. Og så stender det her at Jesus var enn ikke vår en dyrmætor. Det merker at han var ikke enn færen ut til krossen av dødja, og var ikke risen oppator. Dette var åren til. Så jeg skal lese 4 vers, fra vers 4. Nøkker av folkene søtt og nå, ta i hørt og hes i år. Visselige hesen profeteren, undersøtt han Kristus, oppader undersøtt Kristus kommer ta ikke ur Galilea. Hever ikke skriften sagt at Kristus kommer av at Davids og ur Betlehem, bøynen som David var i, så var nå avsemja mittlem falske han. Og her så vi tar imiske meningene som var om Jesus, men vi så ikke eisen til at her var nøkker som asanna og hver Kristus var, og som kom til trygg av Jesus, hentet dagen. Men det var avsemja om han, og det det framveges. Men her var nøkker som sagt, som sa då, hette Messias, hette Kristus, hette han som kommet her nyer. Det ikke fyrre enn øyn kjemur til Kristus, og fær han som frelsere, at åpenbæra verur, at han øynaste sannløgjen at Jesus Kristus han sanne frelseren. Vi må sanne heter, asanna da, og takke imot honom. Så leser vi det vers 44, og nekrer av tøymon atla å takke han, men tåla i ånden hånd av han. Atter her, så gjør det akta sama, som stender steg i flere fyr, tar atla å takke han, men det bær ikke til, og tog stender det, tåla i ånden hånd av han. Så skal jeg lese noen vers fra vers 45. Tjänaren kommer nu till hövudsprästarna och farserarna, och tar sett och vittar, hva det ikke kommer her vi noen? Tjänaren svära och aldrig hever nekka menneska tala, så som hesen med oss. Ta svära och farserarna taimon, og eisen tid vittløyter, hever nekkar av raharen om tro av han, eller nekkar av farserarna, men hesen håper og ikke kjenner lovene, banna vår. Og jeg stekker her. Hese store og sterske, kan man huske seg, og allvåpna og tænare, var varne pura bergtikkner av tog som Jesus hei tala, av hans tala. Tar kom atter og sett just som vær. Ta kunde jo haft loje og sagt at han var rymtur og ikke finna eller oksover. Nei, tar sett som vær, og i verlagan kunne vi se at har vittna og fyrir hinnom. Vi vet ikke nok grønlige kvætar mønto, ta i det sett og aldri hever nekka menneska tala så løy som hese med vår. Men sjåvan det var det hettar, at det omgant fyr hadde hårst en person, en menneska som har tala så djupan og tøtningar miklan båskap, og en så einfaldan og merkesverdan hatt. Og en så olvarsaman og hodtekandi hatt. Og samstundes og en så eiman og karlagsfotlan hatt. Tar helst øysene kjent, hendan her tikknarlia og myndoleika kjenta det heter åraleie til Jesus som en båbere fra himmelen som tar vår pura overvaner vi. Men farsierne hilder fram og tar harskapet og hætre med Jesus og hetta pekti endar vi hesen her tar akard og øysen falskje tar det skjøtt men hesen håper og ikke kjenner lovene bannavur vid merkja hætre fra hesen mannen i møte Jesus. Så skal jeg lese de sørste versene i hesen her kapitlen
og til vers fra vers halvtrus. Og nu kommer hesten her etter å likevel kunne si, hesten mer som vi løser om i 3 kapitlet, det er så løs. Nicodemus, som var ein torra, han som einafer avur hei vært tja honom, sier Vittor. Han var jo en råherre jødana, og han var her i middeltorra. Han sier så Vittor, vers 1,5, «Lov okkara dømer til onkan, utan han fyrst hardur, og finnes til å vita hva han har gjørst. Tar sværa honom, to vi ur Galilea, rannsaka, så forstår jeg suttje at andre profeter kommer ur Galilea, og tar for hver til sin sjals. Her suttje jeg vet henta mannen, Nicodemus, som da er sin stender her, som øynafrena var kommet til Jesus om nottena til sender i 3 kapitlet, og hver Jesus og taler vi han, og viser hun av frelse og veien, og her tar seg vi han om det kjentaste verset, og i Bibelen kunne vi si, «Tog så elsker jeg godheimen at han gav sånn så inn i øynbarna. For jeg kvart han som tror han, ikke skal fortepas, men her var av et liv.» Og det stender ikke ut i kapitlen at Nicodemus kom til trygg. Men hentan det igjen, og han var ferdig aktor, og virka i som en råherre jødana, og var i middelen torra. Og jeg tykker at han har haft en øyelig tvoi støvo, men hentan det igjen styrer han fram, og verger Jesus, og sier nekka, at lov akkurat dømer til ångan utan han fister hårdur, og finnes til å vite hva han har gjørst, og vil at han hatt verja Jesus. Han var avvirskar av Jesus, om han var kommet til sanna personliga trygg, og han skal ikke takka stå til, men vi vet at Nicodemus kom virkelig til trygg. Vi leser om at når Jesus var deg, var han som kom ned og tog Jesus ned av krossen, og visste hun hesa viring at lette han og henne grøv. Men hinner jødene tar kritiserer han på en av veien og sier, «Erst to ur Galilea, rannsaka», og så sier det etter, som øyne jeg andre folk søtte, men enda øysene hese skriftlært, så tar seg rannsaka, så forstod jeg suttje at andre profeter kommer ur Galilea. Og det var pura sannhet. At det sambarst gamla testamentet kom andre profeter ur Galilea, men det ser ut til at han ikke visste av at han var ikke ur Galilea her nåre, men han var ur Betlehem. Han var født i Betlehem, her tror som øysene var profetera i gamla testamentet og i Mika. Og tog hvis du tar heldur ikke alt, og tar bare ytler inn av Jesus, som tar heldur rundt i å teka valgte fra honom. Men Jesus var hins sanne frelsaren som var kommet, henne i hjørna gjøre bøt for synder okkara, og det var ikke for en tøyme hans var kommet, at han kunne virkelig teka han, og ble anpå til etter at han får ut av krossen, at dødja for okken, som alle tøyne atlane var. Og så enda kapitlen vi at det sender her at tar for og hver til sin sjals. Så jeg får enda her i det, og bare si at hette bådskaperen om Jesus, som vi leser om i Johannes evangeliet, og høves bådskaperen, og i det er hesen at Jesus sier etter at om hun nekker tyster, han kommer til meg, og tannet tror han med, han skal få et evigt liv. Du kan komme til hans herre, og i det. Her som du erst, her som du sitter eller stender. Takk med til hånd. Vi skulle be. Gå feir, takk for årtøyt, takk for at det er livande, takk for at vi kunne øye det, og akkurat mormalet, vi kunne lese det, og vi kunne høre det som enkan, og som enka steder. Gjør dere nøye til å ha viring for sin året. Takk for at du kom til nere av hjørnet, og du ville fære ut av krossen og dødja for jokken. Og vi letter alle tøyner hentur, be at du må sikna land og folk. Takk at her, og i Jesu navn. Amen. Amen. Ja, så færdig etter det jeg synes jeg en sang, og i det færdig jeg synes jeg en sang som
Det passar nok så vel til det som jeg har tås om kletten. Han börjar så løys, «Min Jesus min borg så gau, og skuile tjøk no nei og strui, min friur ta min sal med, og en kvildar stavur atla tøy.» Jeg skal røyna sinja henta sanchen. Jesus min borg så gau, jeg skulle tjøk no nei og strui, min friur ta min salir mau, jeg kuldar stavur atla tøy. Ja, Jesus en klettur a turron stæ, a turron stæ, a turron stæ. Ja, Jesus en klettur a turron stæ, ein kuldar stavur atla tøy. Og det sjål a natt mun vakt, ei skulle tjøk no nei og strøy, mun lyd mun vernt, med satans makt, ein kuldar stavur atla tøy. Ja, Jesus en klettur a turron stæ, a turron stæ, a turron stæ. Ja, Jesus en klettur a turron stæ, ein kuldar stavur atla tøy. Byljan mot tøy klettis lær, ei skulle tjøk no nei og strøy. Han alltid lyka tryggur vær, ein kuldar stavur atla tøy. Ja, Jesus ein klettur a turron stæ, a turron stæ, a turron stæ. Ja, Jesus ein klettur a turron stæ, ein kuldar stavur atla tøy. Så lange tryggven røynas kan, og skulle tjøk no nei og strøy. Og ui Guds rujtje verur han, ein kuldar stavur atla tøy. Ja, Jesus ein klettur a turron stæ, a turron stæ, a turron stæ. Ja, Jesus ein klettur a turron stæ, ein kuldar stavur atla tøy.